Ja, det, men den var jo veldig fin da. Men det var, jeg har ikke lyst til å forandre meg, for at jeg hører liksom kirken. Ja, det skjønner. Men det veldig godt handtak å gå på siden. Ja, vi skal må jo. Jeg håper det. Jeg hjelper det, kanskje. Nei, det